tre, fyra. Ein Zug treit in die Bühne ein Tag, till posthuset såg ich han gå. Han gick bort till Luka, ich hörde han sa, har ich fått brev ej mån stå. Postmeistern läckte i hylla på kul, men nej, han fann ingenting. Kuguten stirde i golvet ej stund, dette ora han sa. Ett brev heimansfrå, ett brev heimansfrå, aldrig ett brev heimansfrå. Ikke fra mor og ikke fra mormor, aldrig ett brev heimansfrå. Skaut han den natta ut på Ila en stad, aldri meir skal han få ri. Jeg tok fram min bibel og gav den til han, jeg sa, son, her brev heim han så. Om bare jeg nå hadde litt bedre tid til å lese, sa Gud ut en hest. Jeg får han ikke med meg, og nå må jeg dra, han døde med ulese brev. Et brev heim han frå, et brev heim han frå, for sent kom et brev heim han frå. Kuguten døde med ulese brev, for sent kom et brev heim han frå. Vi skal lese fra Matteus evangelium, 5. kapittel, vers 27-30. Dere har hørt det jeg sagt, du skal ikke bryte ekteskapet. Men jeg sier dere, den som ser på en kvinne med begjær etter henne, har allerede begått ekteskapsbrudd med henne i sitt hjerte. Om ditt høyre øye lokker deg til synd, så riv det ut og kast det fra deg. Det er bedre for deg å miste ett av dine lemmer enn at hele ditt legeme kastes i helvete. Og om din høyre hånd lokker deg til synd, så hogg den av og kast den fra deg. For det er bedre for deg å miste ett av dine lemmer enn at hele ditt legeme kommer til helvete. Nei, nei, gutt og jente, ikke spørre, ikke grave, slike ting kan vente. De som bare spør og graver, graver sine egne graver. Hun som spurte meg i fjor, hun er nå blitt ugift mor. Ikke onaner i stuen, ikke spioner på fruen når hun bader. Om du bruker prevensjon, er du alt blitt en fortapt en. Kjønnsorganer, vet du vel, skal brukes slik som Gud har skapt dem. Ikke bruk kondom på pikken, ren og naken skal du stikke inn. Men lytt og lær og tenk deg om, får du gonoré i natt, så er det Herrens straffedom. Nei, nei, jente, har du syndet, får du ta den straffen Herren sendte. Ikke bryt det femte bud, fri abort er synd mot Gud. Finn din plass på bedehuset, aller helst i beste lyset. Gå omkring med magen fram, slik at alle ser din skam. Så snart god i alla stammen är mild och var. Några rafsehoans som i kaja gå för en ung guds har. Han värde det ufödde livet som aldrig var önskat här.
Matteus 26 kapittel 26 til 29 vers. Mens de holdt måltid, tok Jesus et brød, takket brødet, gav disiplene og sa: O venner som samles til gjestebud, skjul ikke gleden i dag. Sett deg til taffel, tøm vin fra karaffel, og hev så din gaffel, og spis med behag. Legeme mitt er din føde i kveld, brødet er kjøt av min kropp. Vinen er blodet, den går deg til hodet, men er dog et gode, så spis meg nå opp. Spis nå, spis godt av det møreste kjøt, og drikk av den leskende drikk. Det må ikke glemmes at du vil forbrennes, om ei du innlemmes i selskapet mitt. Takk. Efeserne, 5. kapittel, 22. til 25. vers. De gifte kvinner skal underordne seg under mennene sine, som under Herren selv. For mannen er kvinnens hode, slik Kristus er kirkens hode. Han er frelser for sitt legeme. Like som kirken underordner seg under Kristus, skal en kvinne underordne seg under sin mann i alt. Peters første brev, 3. kapittel, 7. vers. Og nå, dere ektemenn, vis forståelse i samlivet med hustruen, som er den svakere part, og vis henne ære, for sammen skal dere arve nåden og livet. Gud skapte kvinna til glede for mannen, kvinna er veik. Mannen er sterk. Kvinner i arbeid er syndig mot Herren. Dagheim for barna er Satan sitt verk. Alle som styrer skal aktas, sa Herren. Om noen slår, slå aldri igjen. Skap mot kongen og mot direktøren, hører det glukt inn i hvile og glede, så slit bare hardt, slit deg i kapittel,
vers 1-7. En hver skal være lydig mot de myndigheter han har over seg. Det finnes ingen myndigheter som ikke er fra Gud, og de som er ved makten er innsatt av Gud. Den som setter seg opp mot dem, står derfor imot Guds ordning, og de som gjør det skal få sin dom. De styrende er ikke til skrekk for den gode gjerning, men for den onde. Vil du slippe å frykte myndighetene, så gjør det gode, og du skal få ros av dem. Styremakten er en Guds tjener til beste for deg. Gjør du det onde, har du grunn til å være redd. Det er jo ikke for ingenting at den bærer sverd. Den er Guds tjener som skal fullbyrde hans straff over den som gjør det onde. Derfor er det nødvendig å underordne seg. Ikke bare frykt for straffen, men også for samvittighetens skyld. Dere betaler jo også skatt, og myndighetene er Guds tjener og er satt til å ta seg av dette. Oppfyll deres forpliktelser mot alle. Betal skatt til den som skal ha skatt, og toll til den som skal ha toll. Vis respekt for den som har krav på respekt, og gi ære til den dere skylder ære. Du skal lære seg dette, skal helt gis over til paven og hans geistlige dommere, ja, til djevelen selv. Dessuten skal foreldre og husbondsfolk nekte dem mat og drikke, og la dem vite at slike udannete mennesker vil fyrsten jage ut av landet. Yeah.
1. Peters brev, 2. kapittel, vers 18-19. Deres tjeneste folk skal underordne dere under deres herrer og vise dem all respekt. Ikke bare de gode og vennlige, men også de urimelige. Og finne seg i uforskyldte lidelser, fordi en bundet til Gud i sin samvittighet. Det godt i Guds øyne. Har du bundet Jesus? Har lagt din frelse finne deg? Vil du finne Jesus? Vil du bort fra syndens brede vei? Kom, folkens, skal opp høyre om en av møtt en dag ei. Vi dratt to av en sammerdag, en dag med skolen min. Han stod på alt han rett, og jeg selv straks hadde vann. Til slutt så møtte meg, og hele det han sa. Har du funnet Jesus? Har latt din trengsel finne deg? Sing med! Vil du finne Jesus? Vil du bort fra syndens brede vei? Og stemmen hans var mjuk. Han skjønte at jeg var hedning og at sjælen min var syk. Han snakket lenge om straffet om og svovel, føl og fin. Han sa at jeg måtte snu om eller fri evig tid. Har du funnet Jesus? Har latt din frelser finne deg? Sinnes brede vei. Da så jeg i elva, og hele det jeg sa. Har du hørt om Chile, der bringer jeg nå i dag. Og Sør-Afrika, de har hatt et helvet ganske lenge. Han så på meg undring mens den gnåla sett refreng. Har du funnet Jesus? Har du latt ditt frelse finne deg? Vil du finne Jesus? Vil du bort fra syndens brede vei? Han resta bare tauet med et smil og så sa nei. Jeg kjenner ikke slike ting, det angår ikke meg. For verden trenger frelse, jeg har ikke tid til slikt. Å spre Guds ord til alle er min ene store plikt. Har du funnet Jesus? Har latt ditt frelser finne deg? Vil du finne Jesus? Halleluja, vil bort fra syndens brede vei? Guds ord sa jeg kan ikke gi en fattig stakkar mat. Et paradis kan ikke bli bygd på løgn og tøv og prat. Den framtida vi skaper sjøl er paradiset mitt. Og skaper krafta i et folk veg mer enn ordet rett. Da bønn satt en natta og ba i bitter bønn. At Gud måtte se i nåde til den helt bekatte sønn. Så snudde seg og gikk, og seinere kunne jeg se. Har snakka med en annan og det høres omtrent sånn. Har du funnet Jesus? Har du hatt din frelser finne deg? Vil du finne Jesus? Vil du bort fra syndens brede vei? Amen.
och natt som håller ner ett folk i missmod. Ge oss ett rike, ge oss likhet, ge oss rätt. Blå som fjärden, den blåser på blomsten, regn som vilden renser ett löv. Fattige och rike.
Ei ny tid kommer sjøl om fjellene står.